Ja, veldig hyggelig å se dere alle sammen på en ny Vis meg versa kveld. Det et ord som brukes om både Einar Økland tekster og om tekstene til Tønnes. Og det ordet finurlig. Så jeg begynte å gå gjennom ordbøkene mine for å finne hva det? Det viser at finurlig et svensk ord som litt dobbeltsidig. Det har en litt sånn, det kan oppfattes litt negativt, som, altså synonymt til småslu. Men først og fremst så det et positivt ord. Etymologien i bak finurlig veldig uklar. Men jeg så blant annet, altså det et svensk ord, og Svenska Akademien, de har tatt det med på sin liste over 40 svenske ord som de på en måte setter ekstra høyt, da. Som de stolte av og har utviklet i det svenske språket, finurlig. På nynorsk blir det jo finurleg. Og jeg tenker, Einar Økland, forbinder du noe med ordet finurlig? Ja, jeg gjør jo det, for jeg har hørt det så ofte. Så jeg har ikke uten å grubble på det, så du må si at det har roet seg litt, at jeg synes jeg forstår det. Når folk sier det om meg, så det jo for å slippe arbeid som regel, men de antyder at det noe arbeid. Det ligger ikke mer i det enn at hvis du grever litt i dette, så kan du finne andre ting enn det som står på overflaten. Du kan finne noe mer, og det synes jeg nå ofte til noe som gjelder tekster flest, men det ikke alle de sier det om, og det betyr bare at de blir tidlig trøtte av å grave, eller sånn. Men jeg legger mye opp til overflaten, så jeg har jo skrevet hyllingsdikt, det å være overfladisk, det der alt skjer. Sant? Både forliset og stormene og sømgjengen og det meste av fiskeriet foregår jo stort sett på overflaten. Fisken må opp. Og der ligger Øyane Holman. Dette har jeg skrevet om i en bok. Så jeg synes at vi glemmer overflatene våre, rett som det er. Altså, vi glemmer det daglige, trivielle, det små. Hva vi nynner på når vi rører i maten, og så videre. Og sånne umistelige ting. Så jeg har ikke noe ønske om at jeg ser ikke veldig mye bry på folk, men de som jobber litt med det skal finne noe mer. Og derfor er jeg veldig glad når folk leser samme teksten på to ulike måter. Sånn. Noen synes den var sadistisk, altså, og noen synes den var fin. Og begge to må få lov å nytte den, synes jeg. Så jeg legger ikke mer i det, men altså, når de skriver det i bokmelding, så synes jeg at det finurlig, det betyr bare at jeg er så mye som jeg ikke orker å holde med. Så, men det er noe snevert, men det kan godt si om folk at han der litt finurlig, han altså. Det betyr han burde du snakke mer med. Ikke sant? Og det mer å hente. Så det vel slik svenskene også har det, i mer nøytral forstand. Sist ordet ble brukt om deg, Frank, det var i går kveld. Du hadde din tradisjonelle konsert på Josefine Viseklubb i Oslo. Og da var det vel Kari Svensen, Banjo Kari, som introduserte deg også med at det er kaos med i gang her. Med at at du finurlig. Sa du det? Ja. Nei, jeg fikk ikke med meg jeg fikk ikke med meg at du sa det, men det var nok litt sånn så Einar sier at det for oss, ja, det enkelt slipper litt arbeid, så kan du bruke det ordet, altså få folk i gang. Men nå er du klar, ja. Men jeg tenker at det fint. Det var en stund de brukte ordet underfundig, det synes jeg. Ja. Veldig ofte, og det litt mer skeptisk til det ordet. Mm. Ja. Jeg vet ikke hvorfor, men ikke noe sånn, hvorfor jeg er skeptisk. Det var veldig mange år jeg var veldig skeptisk til det ordet. Og så til slutt så ble jeg lei av å bli skeptisk til det, så bare tenkte jeg at jeg kunne bare få lov å kalle det for det, liksom. Du skulle smake på det, sånn altså.
Det skulle alle gjort, altså. Det nesten ingen som sier det om seg selv. Jeg så underfundig I dag. Ja, nei, det da ser du... Ja. Det var litt fremmed, liksom. Ja. Så det kom I alle sånne anmeldelser og sånn. Så, ja, kjente meg ikke igjen, egentlig. Men det var sikkert godt meint. Altså... Ja, det det. Ja, det sier man jo også om folk av og til, når man mener det motsatte, at meningen var sikkert god med. Ja. Så det like for like. Ja. Ja. Men det godt ment, fordi at det, ja, det noe annet som blitt sagt om tekstene til dere begge, og som igjen et slags synonym til finurlig, det at dere... klarer å bringe folk ut av inngrodde vaneforestillinger. Altså tekstene deres bringer folk litt ut av sin vanetenkning ved at dere kanskje beskriver en sånn helt hverdagslig ting som vi dødelige nesten ikke ville tenkt at det var mulig å skrive en tekst om. Men så beskriver dere den enkle tingen. For eksempel, I går spilte du en sang, en hel lang sang, om, som kun handlet om brillefuturale. Ja. Og det jo også en måte å bringe folk ut av vanetenkningen på? Ja, jeg vil ikke kalle det det, altså. Så må jeg få lov å protestere. Det, du bringer dem, men ikke nødvendigvis ut av den. Men det der poesien, det, altså. Det poesien, det der. Jeg kommer stadig tilbake til det at poesien nettopp å ta noe ut av en sammenheng og se nærmere på det. Altså, så, se hvordan alle disse som går på strendene, pitler opp en fin stein, helt irregulær og sånn og sånt. Ta han med seg, for han var så fin. Jeg sitter bare på den steinen, og ikke bare til stranden full av sånne steiner, og det helst vondt å gå på for mange, hvis ikke de har fottøy. Han så fin og sånn. Og det kan gjøres med mange ting, og det, I hjernen vår så gjør man jo sånt rett så det med mange ting, altså. Sånn, det vattnet vidunderlig vakkert nede rundt isbetene oppe I glasen. Og, og det betyr du kutter ut masse andre ting. Du må egentlig se på dette, ikke... Du framhäver när du tar ting väck. Och Christian Krog sa ju detta här som ofta blir citerat om man maleri, att beskäringen allt. Alltså det när du sätter fyra kanter på något sätt maleri bild in I, inte hur du gör det. Det allt. Och du kan tänka, vem var I himmels namn var det som fant upp det fyra linjerna, alltså fyra som lagde ett fyrkant, alltså avskära bildet på fyra kanter. Det var en historisk viktig uppdagelse. Och det är sån... Det skjer I poesien, det skjer når du tenker på ting, altså av det du har ledet med deg selv, og det vil jeg si det typiske for det der, at dette en poet som har ledet med seg selv, og for å følge han, når du synger, eller når teksten eller andre slik, så blir noen med på det, og så de jo ledet med seg selv, og teksten. Og da forsvinner noe omkring, og akkurat hva som skjer der, det tror jeg man får mange rare rapporter om, men det delvis godt, og delvis det tidløst, og det gjentar seg alltid som noe veldig nytt hver gang. Men jeg kaller det bare poesien, sånn. Det selvfølgelig ingenting forklart så veldig med det, men det ikke så uvanligt, altså. Det det jeg vil ha sagt, for det en allmennmenneskelig egenskap å kunne gjøre, men mange vet det ikke selv når det skjer. Gissa jeg på. De visste ikke, antagelig ikke at bølfotorale var så... Nei. Og da har du dratt de med. Meddragningen, det betyr de har forlatt. Kutta fortøyningene en liten stund til andre ting. Tror jeg. Men det en annen måte å si det på. En interessant parallell på tvers av generasjonen. Generasjonskløften her, det rundt 30 års forskjell på dere to, jo et av de mest kjente diktene fra 60-tallet. Altså det tiåret hvor du utga de første bøkene dine. Det var jo et dikt av en Jan-Erik Vold, som du har jobbet mye med, og som ikke
var om brillefritturale, men om luffen. Ja, ja. Og som var veldig overraskende fordi at poesien skulle gjerne handle om litt sånn ja, ja. Høyverdige ting, ja, ja. Og så kommer det et helt dikt om en gang på 60-tallet da, om en luff. På samme måte som du skriver en sangtekst om brillefuturale. Mm. Generasjonsforskjellen, altså, vi som er vers av seansen er jo ofte blitt sånn at når vi liksom har fått tak i en av de som skal si ja til å komme hit og fortelle, om det være seg en sangpoet eller en bokpoet, så får den ofte spør vi ofte, er det en spesiell poet fra den andre siden som du har lyst til å møte i samtale? Apropos Jan-Erik Vold, som kommer hit i november, så ønsket han seg Øystein Sunde, og sånn ble det. Og i kveld så var det Tønes som fikk ønske seg en bokpoet å møte i samtale, og da ønsket du deg Einar Økland. Ja. Hvorfor det? Nei, for jeg hadde lest en del av Einar i det. Akkurat når du spurte meg, så var jeg inne i en sånn Einar Økland-periode. så jeg hadde egentlig oppdaget han litt sent, så jeg... Og det synes jeg... Det er jo litt dumt at jeg oppdaget han sent, men samtidig er det litt godt, for da har jeg liksom... mye å se frem til, så jeg var litt nysgjerrig på hvem han var, og hadde lyst til at han skulle komme og lese opp noen ting. Mm. Så når jeg leste, første diktet jeg leste var nok det der han i Vandredune, det første diktet, de fordømte blomene, som er liksom, ja, han vet sikkert selv hva det handler om, men for meg så var det sånn, litt brutalt dikt om noen blomster som ikke var til nytte. Da, sånn. Så et eller annet med... ja, det er jo sånn med ting du liker. Det er ikke så godt å forklare hvorfor du liker det, men ofte når jeg liker ting så er det fordi at det overrasker meg, eller det peker på noe som jeg kanskje vet, men som jeg ikke visste at jeg visste på en måte. At tenker meg litt på sengen, uten å jåle seg til, da. Og det opplever det som jeg har lest. Jeg har ikke lest alt, han har gitt ut 1000 bøker, omtrent. Nei, 80. Ja, 80. 80 bøker. Ja. Ikke 1000. Nei, men så det jeg ikke har lest opplever veldig som det han er veldig variert og veldig ujålet til seg, og det appellerer, det liker veldig godt, da. Mm. Altså, ja, så jeg har lest mest diktene, også den der, de små historiene som kom i 2010, vel. Ja. Det er jo noe i den, så oppdager jeg jo ting jeg leste den. Du har jo kanskje noen papirer på dette. Ja, jeg skal finne de frem. Jeg kommer jo fra en ganske liten plass som heter Haugedalen, og plutselig når jeg leser i... Den ene historien, så er det plutselig en kar fra Haugedalene i den historien. Så jeg hadde tenkt å spørre han hvorfor det... Ja, det er en hjelpepleier, faktisk. Og det står at det er en lang, klønete fyr fra Haugedalene. Så det var veldig overraskende, så ble jeg litt nysgjerrig på... Om det var tilfeldig, Nei, tilfeldig er det vel ikke, men det er ikke sånn at, at han må være derifra, men det kjennes rett. Ja. Men du har ikke vært i Haugedalen heller? I tilfelle har jeg vært ballast i en bil at noen har kjørt meg gjennom der, altså, men jeg ikke kjente det, nei da, men jeg har jo møtt folk derifra. Ja, ja.
For de sier fra hvor de henne, så det har folk har sagt det, men for meg det litt sånn Kongo. Ja, ja. Altså, ja, det jo det. Langt vekk og... Det veldig langt vekk. Ja, sånn... Nei, men det ikke noe sånn spesiell... Nei, for det ikke så ofte, altså jeg vet nei. Jo at du glad I å lese. Ja, nei, det veldig kjeldt at du leser mye norsk litteratur, men det ikke så ofte du støter på Hauge Dahl. Nei, og i hvert fall ikke noen klønet hjelpepleier, så det veldig kjeldt. Veldig oppsiktsvekkende. De hadde vel innsett at han ikke dugde til noe annet? Ja. Nei, altså, det var spennende. Det var veldig kjekt å høre. Ingenting bortkastet, tenker jeg. At, nei. Da kom det vel med det også. At, nei, jeg ble så... og det jo litt sånn når du leser ting, at du blir... At du får en slags ro i ellers kaotisk ja. Liv, når du leser sånne fine ting. Og, ja. Som ikke nødvendigvis betyr så veldig mye, men som bare er... Du nevnte at noe av det første du leste av Økland som du merket deg var dette, de fordømte blomene ja. En som ergrer seg over blomstene og så slår det meg at du har jo en sang også hvor det en som ergrer seg veldig over blomstene det han som skal altså mens kona ute av huset så skal han liksom overraske henne med å, du har skrevet en sang om å da henge opp et bilde på veggen ja Men så finner de ikke hamren. Mm. Ja, det ikke veldig mange sanger om folk som ærger seg. Det liksom, jeg har bygd hele karrieren min på det. Men her det det at han ærger seg over den blomsten, fordi at når han faller, han går jo opp I ja, sofaen. Ja, han går opp. Ja. Med steinen og skal slå inn en spiker. Ja. Så mister han balansen. Så ramler han. Og da slår han hodet I en blomsterpotte. Ja. Hago, tror jeg. Altså han slår Hago. Ja. Og da ærger han seg over blommene. Ja. Så her det noen, så vidt jeg vet, dette første gang dere møtes? Det kan jeg absolutt si. Og det... Første, siste. Så sikkert man det blir. Men på tross av at de aldri har møtes, så dukker det opp merkelige forbindelseslinjer. Altså. En av de mest kjente tekstene til Tønnes jo... det noen som har hørt «Jeg går og legger meg»? Ja. Husker dere denne mannspersonen som skal gå og legge seg, og så sitter det igjen noe selskap I stua, og noe han veldig opptatt av at de skal ikke bare slå av TV-en, Men de skal også... Trykke av knappen. Ja. Nemlig. Lyse rødt. Nemlig. Og akkurat det samme har også Einar Økland beskrevet I... Jeg vet, dette kan forskerne ha for seg selv, ikke sant? Det, hvem som har gjort det samme har, det, ja, men det besten. Ja, du, det den der foten I... Det den samme bogo der. Så jeg ble nesten litt sånn flau når jeg leste, for jeg tenkte jeg hadde stjålet hele ideen. Ja, fordi at den kom før jeg går og legger meg. Den kom I 2010. Din bok, Fortellinger og fabler. Mens jeg går og legger meg, kom jo på Sona Salve-albumet 2 år etterpå. Ja, men det var egentlig en sketch som var lagt, som var omtrent lagt på samme tid jo, faktisk. Ja, men finurlig. Tenkte jeg skulle lese noe da. Ja, nei, det jo... Det men jeg kan lese litt. Den historien heter Foten da, den begynner... Da kvelden hadde vært lenge, ble far trøtt. Det var på tide å reise seg for å legge seg. Det må en alltid når det ikke mer kveld at reise seg for å legge seg. Far fikk liksom nye krefter når han tenkte på dette. Slik en god far skal tenke... Nei, slik en god far skal, tenkte han. Før han gikk til senga si, var han alltid en god far som så etter om kranene på badet var skrudd att. Vattnet skulle ikke stå og dryppe I vasken om natta. Så kjente han etter om ytterdøra var låst, så slo han av alle lyser, unntatt den lampen som var, opp, var over trappa opp til soverommet. Han kikket inn på kjøkkenet. Ingen røde lamper skulle lyse der inne nå.
Det jo... Samme... Ja, det var ikke hele teksten, vil jeg håpe. Jeg vet ikke hvordan det går. Jeg har glemt hele teksten. Ja. Rett og slett. Men jeg husker godt sangen din, altså. Ja. Så... Nei, altså, både skriving og synging og sånt, det jo fjernkommunikasjon. Man vet jo ikke hvor det dette ned i det. Altså, de som leser, de leser for seg selv langt vekk. Og de som husker dine tekster når de sanger, de sitter også. De visste ikke til begynnelsen at dette må jeg huske. Men så husker de det. Lenge etterpå, kanskje en helt annen situasjon. Og det noe... Det veldig kjekt at det sånn skjer, men det skjer, og det har skjedd hele tiden. Det har skjedd sånn med oss mange ganger at vi husker ting som andre har sagt og sunget og sånt, som var langt vekke, som ikke angikk oss personlig, men som angikk oss fordi at avsenderen var troverdig og personlig. Jeg tror nok det hjelper godt på iblant at det mange som har sagt at det går å legge meg, men det Tønes blir husket for det. Ja, ikke det litt løy da? Vi har hørt det så mange ganger, men husker bare navnet på en av de som... Det, ja, så kan du spørre deg. Det noen ville sagt at ja, det kunsten det, og andre ville sagt ja, ja, det bare sånn. Det spørs hvor høyt eller lågt du vil si det, men at det sånn, at det skjer, det kan man iblant mot å innrømme. Og det litt kjekt. Det litt kjekt. Ja, det jo kjekt at ting skjer. Ja. Det hadde sett løye ut uten. Ja. Så når det blir i den diksjonen. Ja. Nei, men det var ja. Det var godt funnet. Det vil jeg si. Sånn. Jeg hadde aldri funnet på at jeg har... Nei, det var, men det var liksom veldig likt. Det ble liksom... Men det kan jo bety det svært allment. Ja, det er jo det. Jeg rekner med at når jeg gjør sånt, så er det mange andre som gjør det om kvelden og går rundt. Ja. Og. Så det eviggyldige heter det med et annet ord. Det eviggyldige, det betyr i alle fall, og ikke for alltid, i alle fall for veldig lenge og veldig mange. Ja. Men det som er fint med dine dikt og historier, det jo sånn at samtidig så det sånn... Ja, hva det jeg kaller... Ja, du skriver jo om litt sånn tøysete ting og alt. Men så, samtidig så er det jo mye alvor og plutselig som treffer deg midt i fleisen, og det er jo... Det er jo veldig fint... Ja, men jeg tror... Og vanskelig å få til uten at det blir sånn av. Det er kanskje vanskelig, men jeg tror det også det er vanligere. Vi er veldig mye alvorlige. Fordi vi ler en del. Og innimellom så... Og jeg... Jeg har ikke noe imot det, vil jeg si, for å si det forsiktig. Jeg har det kjekt for det, men er alvorlig. Det synes jeg nå. Det er verre med folk som ikke du kan... som ikke vet hva alvor er, altså, sånn, og sånn. Det synes jeg er utholdelig, altså, folk uten forfengelighet. Det ser jeg ofte rett til det, at jeg vil ikke være i lag med folk som ikke er forfengelige. Det bare spørs hvor hen de har montert sin forfengelighet. Altså, det, men forfengelighet, det skal han ha. Nei, men altså, det minste han har skapt er stort, som sång i skoletimene, iblant... Det er jo noe i det, det er en innsikt at det litt kan bli stort, og det er jo nesten en klisjé i poesien. Sånn, a grain of sand. Så. Ja, det er jo... Luffen. Ja, luffen. Altså, knepet med Jan-Erik når han får folk til det, det er det at han slutter ikke et ei side, men han skriver noen 3-4 sider om dette, det er så langt. Ikke sant? Ja, han tar en runde til. Ja. Og til slutt så. Ja. Og det var noe av effekten med brillefuturale-sangen i går på Josefine, fordi du hadde jo i forhold til platestudioinnspillingen, så hadde du nå til og med gjort sangen lenger.
Du hadde lagt på et, en del nye linjer og på en måte trukket det enda mer ut I det absurde. Ja, det sånn som skjer på, på konserter, sånn, så kan det, dukke opp. Akkurat på den sangen der så det litt sånn variabel slutt. Hvis jeg kommer på litt forskjellige ting, ja. Så kan jeg hive det inn. Men det ikke så, det jo risikabelt, for det, ja, det kan jo bli veldig flaut. Eller veldig sånn, jeg merker fort om jeg må slutte, eller om jeg kan holde på litt. Ja, det ikke alle som gjør det for å nå å si det som du ikke kan si. ja, altså. Jeg tror I hvert fall at jeg vet hva tid jeg må slutte, men, ja, men det synes jeg litt... Jeg jo litt sånn som blir litt lei meg selv, altså på konserter og sånn at jeg prøver å finne en sånn måte jeg kan variere ting på. Selvfølgelig ikke tekstene generelt, men sånn av og til, for det, hvis folk kan teksten veldig godt, så det litt gøy å bytte ut et ord. Bare for å se om de merker det. Det kan være gøy. Men ikke I alle sanger da. Spørs hvordan sang det. Jeg kan tenke at en vesentlig forskjell på en sangpoet og en bokpoet at liksom, for en sangpoet så jo det muntlige veldig viktig, så, altså det å fremføre poesien. At det kanskje mindre viktig for en bokpoet, men nei, jeg vil ikke si det. Altså, det jo, du kan hende, jeg vil si, det burde være viktig. Det burde være viktig fordi at uansett, det en begynnelse en slutt, og det et forløp, de begynner alltid I begynnelsen, de fleste tekster da. Og det forløpet, det kan bli for kort og for langt, og det kjenner han på. Men det kommer litt an på farten, og litt an på hva trykk du legger på de ulike linjene. Altså, så emosjonelt trykk, ikke sånn altså, hvor kraftig stemme du bruker. Og det med... Det det som gjør at iblant folk utenfor, for de har ikke forstått, altså leseren har iblant ikke forstått at dette, hvis teksten veldig kort, så skal du likevel gi en tid nedover og lese den. Men det tekster har noe som sanger ikke har. Altså sanger også, så å si, blir lesende på en måte, men du kan ikke gå tilbake. Men på et lite dikt så kan du lese de to-tre linjene over med øynene hele tiden. Du leser egentlig opp og ned, cirka nedover sånn, ofte. Fordi det så kort at du rekker å gjøre det, og du kan sjekke den linje du nå har I munnen med den oppformen, om det en forsettelse eller skor et punkt om det, for det ofte tegn og utelate. Og da jobber du mer med det, og de har lurt deg med på det. Sånn. Men hvis du bare sier det der bittelite, det ser jeg med en gang, det får jeg ingenting ut av, ja, så det går an å si det også. Det grenser for hvor mange haikuer du kan fordøye. Sånn. Altså, jeg pleier alltid å føle på forløpet I tekstene mine, og jeg pleier alltid å si det idealforløpet, det som du hiver en flate stein, en skiferbete eller noe I vatten, eller en liten sinkplate eller noe, så skjener den ned. Det dette ikke like mye stykke hver side, men dette ned, og du ser på den, tenker, nå skjener den ut igjen, så dette, så dette. Vi vagger den ned hos dette sånn, I vattnet, og det gjør jo motstand også. Han går ikke fortere og fortere hvis du ser på noe. Det en egen bevegelse som jeg inni meg har... jeg skal ikke si at jeg like trofast mot den når jeg leser andre sine tekster alltid, men jeg vet om at det noe med... Ja, med forløpet som du må catche, som Jan-Erik ville sagt I gamle dager. Som du må ta, altså. Hvis ikke, så du litt utenfor. Men på sången så kan du styre det litt, for det det avsenderen som styrer det. Man kan synge sent, man kan synge inderlig, man kan synge emfatisk og som et trykk, og man kan synge likeselt og steinsøkke, og det vidunderligt å synge likeselt. Men det også kjekt når Tom Waits vrel I halvfylla nærover, og du vet aldri om plutselig du hele tiden, eller... Det ikke mange som kan skje, sånn. Men de som synger distraksjon, det kan bli veldig fascinerende. Ja, og for det som hører på.
En opplever jo nå også en livebølge i litteraturen blant forfattere. Det mer og mer litteraturkvelder, litteraturfestivaler. I november så kommer den store litteraturuka i Vestfold, her i Tønsberg, og romanforfattere, de ikke alltid like glad for det, fordi at verket deres jo den 400-siders fortellingen som man ikke kan stå og lese opp, unntatt noen ganger på Sting, hvor de har en sånn natt hvor en romanforfatter leser hele romanen for 2-3 mennesker. Men de som har glede av denne livebølgen i litteraturen, det poetene. Fordi at også skriftdiktet veldig mye egnet til framføring. Og oppdrags, altså de som på en måte administrerer live-litteraturen i Norge en organisasjon som heter Norsk Forfattersentrum, som jeg og mange forfattere med meg står i veldig stor gjeld til. Jeg tror de inne på statsbudsjettet, og de tar seg av liksom, det er et slags bookingbyrå for forfattere. Og arbeidsformidling vil jeg kalle det. Arbeidsformidling, og vet dere hvem som grunnla sammen med et par andre forfattere? Norsk Forfattersentrum i 1968. Det gjorde Einar Økland. Ja. Han gjorde det, men han gjorde det i lag med Bjørn Nilsen, som var da en veldig god kontororganisator, og som gjorde veldig mye. Tor Aabestad var implisert i dette, men han tok til Makedonia, så han gjorde ikke så veldig mye praktisk. Det var egentlig jeg som da skrev søknader og forslag i starten, ble nedsatt et arbeidsutvalg, der Tor Aabestad, Einar Økland og Bjørn Nilsen satt, og vårt forslag det ble avvist, men støttet på et vis som vi krøp fremover. Men stort sett det Bjørn Nilsen og, som gjennomførte en kontororden, egentlig skikkelig. Jeg var med i leia noen år, før man fikk råd til å ha en betalt leia. Det er noe det da, sånn. Men kollektivt så stod jo forfatterne bak det. Mm. Sånn, og det smittet jo, og det gjorde godt. Og det må jeg fortelle dere, for nå er jeg i forsamling med den typen folk. Men det som samtidig skjedde i skoleverket, i formidlingsinstansen, det var at det oppstod en forening som heter Landslag for norsk undervisning. De som underviste i norsk, det organiserte seg. Og kan du tenke deg at de som underviste i kjemi eller noe annet gjorde sånt, norsklærerne gjorde det, altså hadde en egen fagforening omtrent nesten, i hvert fall en faglig basert forening, der de ga ut bøker, de møttes, og de hadde et eget tidsskrift som har gått i mange år, og de var veldig ivrige etter å formidle den litteraturen som var formidlingsverdig, både i fortiden og i samtidig. Og det gjorde jo at når vi startet en sånn formidlingsinstans selv, så var det noen som tok imot oss der ute. Vi ville gjerne ha skolebesøk. Ikke i alle fylker, ikke i alle skoler, for noen var jo livredde for besøk. Men altså, det var veldig... Nå er disse blitt pensjonister, og nå ligger det litt nede, og departementet styrer mer enn de som midt oppe i skolehverdagen. Men jeg har lyst til å fortelle det i tilfelle det noen norsk lektorer eller norsk forvaltere her, at... Det tjener det store ære. Hvis du hadde talt opp alle titlene over bøker, så de gav ut i forlagsverksomhet. Det var Kappelen som stod for det, og de var ikke veldig gode til å selge, men de selgte til medlemmer og hadde redusert pris, eller sånn. Og så ble det kjøpt opp, så nå er det fagbokforlag som Vigmostad og Bjørke Eig i Bergen som eig forlagsrettene og styrer med det der. Ja, det var en sidesprang. Men... Det muntlige er nesten det samme som det folkelige, da. Så det står jo litt folkekulturen litt grann det nærre. Altså den korte formen, det står Herman er, og vitsen er, og anekdoten er, og selvsagt særlingen er, for det har alltid vært noen særlinger som er gode til å snakke, og det er ikke alltid de forteller morsom historie, men de har sånne løgne måter å si det på. Vi kjenner jo sånn i våre miljøer våre, i hvert fall mens vi har levd en stund. Så de er der, og noe av poesien snylta på dette, for de gav det ikke ut i bokform, sånn som jeg gjør, og spredde det i hver mange fylke lagt borte. Det var i samværssituasjonen. Men det er klart at samværssituasjoner som denne er kjærkomne nå når det er så mye digitalisering og sånne abstrakte kontaktformer. Så det tilfredsstiller nok en mangel
følelse i sommer. Personlig vil jo si både ja, men jeg vil gjerne være alene med bøkene mine og alt sånt, og lese og gifre, men jeg vil også gjerne skravle og snakke med folk. Jeg har ingenting imot det. Men jeg vil ikke bli scenartist. Jeg vil ikke bli komiker. Så yrkeskomiker, det likes til leg med å være overgriper. Å, du liker det nok, sier overgriper. Du liker det nok når jeg tar deg der. Ja? Det omtrent sa, du liker det godt når jeg driter deg ut, hva? Ja. Og han driter og driter deg ut. Og du, jeg sier du liker det, så ler det til slutt. Ha, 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 det var det jeg visste. Så får han et oppdrag. Ja. Det en samværsform som jeg ikke har veldig sans for. Samtidig så synes jeg at... Føler jeg truffet. Morsomme folk, det finner jeg jo alle større. Nei, det ser jeg ikke hverdagen. Jeg har ikke noe mot at jeg sjekker folk og frekke folk og dristige, men... Han er jo like frekk selv. Jo, men jeg får jo straffer. Jeg får ikke belønningen. Det er klart det er utholdeligt. Altså, han må ikke få lov å si dette mer. Nei, nei, men det var en liten hyllest til det folkelige da, som er litt övertatt av industrin i vår tid, altså populærindustrin, altså de som gir opptellingar og sånt, men som andre ting, de gror fram av seg selv. Ja. Det folkelige kan være gripende. På lørdag så var jeg på Rockefeller, fullstendig utsolgt. Sist jeg så Rockefeller så overfylt, det var da du spilte der for et år siden. Da var det Åge Aleksandersen som spilte. Han har jo fått sitt pass, altså hans sangtekster ble jo i sin tid offentlig hudflettet av Georg Johansen. Men det som grep meg, og jeg merket at Åge også som var grepet på scenen, det var jo flere av sangene. Så gikk han til side, forlot mikrofonen, og så sang salen flere av versene, ikke bare refrengene, men altså versene, utenatt. Tenker jeg, det er en ganske ultimat måte å lese på, at du lærer deg teksten utenatt. Det blir nesten som en tatovering. På engelsk heter det jo by heart, og det er jo ofte et skille på sangpoesi og bokpoesi, at sangpoesien, i hvert fall deler av den, lærer man seg utenatt, så man har den med seg. Hva tenker du om dette med utenatt? Du nevnte herming. For å si det på nynorsk, så heter det utaboks. Ser du med? Utaboks. Ja, det er jo sannheten. Det kan det utaboks. Ja. Nei, jeg har jo opplevd det samme bevares. Jeg har jo i meg da uteljende sanger som jeg kan huske brokker og deler av, og de får samme verkene som hermer og ordtak og anekdoter, og du kan bruke det og sitere det og alludere til det enten for deg selv eller over til andre som vet det samme. Du kan godt uttrykke det med sitater fra sanger til noe det blir forstått. Ja. Alle kan si oh, what a beautiful morning hvis de har sett Oklahoma og sånt. Og alle vet hva det mener. Og det er et repertoar som har i oss. Altså, sånn. Og jeg er ingenting imot det og vil ikke benekte det. Jeg vil bare referere til at man har enda mer der det kommer fra. Og så, det som jeg skriver alt ihop, det vi ikke fødde med. Man kunne ikke lage et ord, man kunne ikke plassere et komma eller et punktum, man kunne ikke sette ordet rett i sammen syntaktisk. Det man lærte og lærte og lærte, og så har man lært hva som passer seg. Og så har man lært hva som er dumt, og så hva som er fint, og hva som er originalt. Og dette har man lært med veldig kompliserte erfaringer som man har. Og det har man jo i oss. Bare med å treffe et menneske, så snakker man forskjellig til forskjellige folk, rett og slett. Fordi at man vet at det er en fornærmelse der, men en stor kompliment der. Eller ganske, ganske felles lystelikt i en annen sammenheng. Det er mye mer, vil jeg bare si der. Og jeg vil si at, som jeg siterer stadig mye, veldig fromme mor, så sier det, og som er liket med alle andre fromme, så sier det, om jord og liv er det, alt er et lån. Det er bare et lån. Og jeg vil si det er ingenting jeg tillot meg nyss å gjøre et stort nummer av Ibsen, vet du, med Per Gynt, som sitter og skjer i løken, skal finne ut hvem er det inne i, det er jo ingenting. Nei, men altså, Ibsen var jo
Og løkskrelleren, han løkskjer, han gikk jo godt innant og ut. Vi lager jo stadig nye helheter av hver situasjon med hver. Og tekster og alt vi lager, så lager vi lag på lag, sånn. Og vi alltid to inni oss, en som lager og en som vurderer. Og den som vurderer er et lån vi har tatt det inn, altså det. Så det å finne sitt egentlig selv, som det heter, eller sitt ja, det jeg kan godt si at du gjør ting som dette har du lånt, dette ikke deg, dette virker ikke ekte. Man kan ta det på falskheten, men altså å si at ja, dette, sånn du, og sånn skal du være. Ja, men jeg gjør noe annet neste gang, for jeg mer rikholdig. Og det andre også. Så mitt budskap sånn at hvis han skriver så forskjellig, han skriver barnøye. Men herregud, mitt publikum like sammensatt hvis du snakker med dem og kjenner dem. Det er en grunnleggende påstand om at jeg vil ikke bare skrive barnbøker hele livet, for han er så flink med barn. Jeg er ikke flink med barn. Jeg skal klare seg selv og bli selvstendig, selvsagt. Og ikke være avhengig av meg. Men det der er mer allment enn en tilskrivet. Og hvis det litt om litt kan siva ut gjennom masse små lekkasjer når folk leser og hører ting, så er det kjekt, altså. Det er kjekt, men de må jo blant streife det selv. De trenger ikke lære det av meg, men det er av og til på det. Det er noe i det. Jeg tenkte på noe i dag som jeg aldri har tenkt på før. Ja, men da bor du med deg, du kommer en plass i. Og så må du ta ansvar for det. Det sosialt for ansvaret er jo sånn mellom oss. Så jeg tenker ansvar for det. Det er noe stryker vi gir ikke ut. Og sånn, jeg tenker redaktøransvar på det. Jeg sier for alle mine indre journalister foreslår at de skal ha i aviser i dag. Så det bare noe som kommer på trykket, noe for korta, noe for nye overskrifter og så videre. Det, jeg redaktøren. For det som foregår der. Og jeg tar ansvar, men jeg vet hvor det kommer fra. Det er på en måte en tidsvitne. Ja, det var sånn de ble den gangen i den bygd og i dette landet, i dette, under den politikken og sånn. For de så ikke på at ja, ja. Han skrev ikke et ord om nonner, for eksempel. Hva kan det være? Nei, det var jo ingen nonner i den verdensdelen på den tiden. Eller sånn. Ja, ja. Jeg har ikke tenkt utelukkende, jeg var bare ikke der. Det har jeg sagt sånne vanvittige ting da. Sånn. Så jeg vil ikke si at jeg er enestående, unik eller noe slikt. Tvert imot, jeg vil si at jeg har et inntak og et fellesskap med mange. Og sangtekster, det er en måte å... Dels fordi du har hørt de ofte, dels fordi de er pregnante, dels fordi det var spesiell avsender. Det må ikke vi huske bare fordi at avsenderen var spesiell eller situasjonen de hørte det var spesiell eller minneverdig i vår sammenheng, så det er fullt av folk som hørte sammen som ikke husker noen ting. De må huske på det også. De var der og de hørte det, de husker ingenting. Hva snakker du om nå, sier de sånn. Ja. Ja, da er vi tilbake til å huske og utenatt, altså, godt sagt tilbake. Du har jo, jeg er sikker på noe du lærte deg utenatt ganske tidlig, det er jo den første sång jeg høyre fikk, var mors i sång ved Vogga, en av de vakreste. Veldig vakker. Men du har skrevet din egen versjon av den. Ja, jeg har ikke med meg, så jeg kan bare... Ja, jeg har skrevet den første sång jeg høyre fikk, den ble for meg en kraftig smekk. Står det i første linje. Jeg lå og sång min egen sång i mors i... Vesle Vogga, og så går det videre. Hun kunne sången stogga. Ja, det slutter med det at jeg ingen annen sång har lært, og da er livet så kjært. Men det er ikke fordi jeg vil drita ut Per Sivle. Det var mer fordi at som det heter, det må sies det. Altså, jeg synes det kunne sies, og det er selvsagt en feil barneopplevelse, en feil mor og noe slikt. Det ikke, men det er ikke mora mi. Dette er bare en sangkommentar. Ja. Ja. Jo, nei, men altså, sanger har stor innflytelse. Noe ytrer seg i tekst, men noe gjør jo ikke det. Sånn, men... Og det blir, altså, hvis en ser på yngre lyriker i dag, så er det helt utrolig hvor mye poesien deres er påvirket av sangtekster. Fordi det er liksom, sangtekster er noe som liksom omgir oss hele tiden.
Men så har vi også eksempler på det motsatte, altså en av våre fremste sangtekstforfattere, Tønes, som, altså du leser jo ny, du følger jo med på norsk lyrikk, og ofte, noen ganger får jeg en følelse at du henter, du henter språk og ideer og, eller? Ja, det, ja, det var kanskje litt sånn at jeg begynte å lese dikt og sånn når jeg fikk unger, for jeg fikk ikke så mye tid til å lese. Ikke sant? Eller jeg tok meg ikke tid til å lese romaner, så jeg syntes det var greit med dikt, for da kunne jeg lese noen dikt, så var jeg ferdig med det. Mm. Så hvis jeg lest 10 sider i en roman, så gikk det kanskje 2 uker til neste gang, så hadde jeg glemt hva jeg hadde lest, og så måtte jeg begynne på nytt. Men det er sant, jeg... Så det er ikke så lett å si hva jeg blir inspirert av, men jeg blir inspirert av å lese dikt, egentlig. Men jeg vet ikke hva jeg skal si. Nå skjønner dere sikkert at jeg velte en av øklene, for han var så god å snakke, så slapp jeg å si noe. Han skulle være med på dette her. Men for en som har... Liksom har studert tekstene dine nærmere, ja. Så et interessant trekk for dem jo at du har selvfølgelig du har noen mer sånn klassiske visetekster, ja. Men så har du også veldig mange fortellende tekster, ja. Hvor nesten versestrukturen og enderime blir borte, og så, ja. så begynner det å ligne en, et langdikt, en prosa, kortprosatekst. Ja. Allikevel så er det ikke helt det. Det er et lite stykke opp til at det kunne blitt en hel historie, men jeg jobber jo egentlig med tekst litt sånn uavhengig av gitaren også, altså, så at jeg kan sitte bare og se på teksten og skrive, flytte rundt på ting som Einar sier og se om det passer. Hvis jeg for eksempel skriver, det er en ting jeg er veldig god på, jeg er veldig god til å skrive ett vers, men så kommer jeg liksom ikke videre, så jeg kunne skrive enormt mange ett vers sanger. Da, men det første verset kan ofte være kanskje det viktigste i den ideen, sånn at jeg må prøve å finne ut hva som mangler og hva som kan være før det eller etter det. Så, ja, dette kjenner jeg veldig godt igjen, men det du ikke er klar over er at du har en sångmulighet å ha det i. Og det styrer noe av det. Du kan i tillegg synge det. Veldig mange andre har det akkurat likt. De har lest mye, og de skriver. Men de kan ikke synge det de har skrevet. Altså, så der har du et tillegg. Men det andre du beskriver, det jo liksom sånn, ja, vi vet jo godt hvordan vi har det. Vi har lest mye og sitt på ting, og noe gjør veldig inntrykk på oss på livstiden, og noe bare svømmer over. Og så begynner man å skrive noe selv, og så ser man det kan bli noe mer. Og det sånn mange forfatterskaper har startet, men det et fåtal som så å si kan være sin egen utgiver, for det er egentlig er når du lager lyd til det. De må inn til et forlag og få det man får gjort. Og... Jeg synes det veldig vanskelig å bedømme seg selv. Altså... Jo, men du har sitt andre, og så må du ha sitt noen som ja. Ikke har lest, og så likevel synger. Men sånn så... Ja, for å... Unnskyld. Men jeg kan skrive noe. Jeg er sånn så den jeg går og legger meg, vil jo ikke jeg kan med på Plado. Sånn, jeg er veldig dårlig til å... Altså. Det var sånn helt tilfeldig at jeg sendte den demoen rett før jeg skulle i studio, så det her er et par sanger til. Men jeg synes ikke det er så bra. Ja, men dette er også helt vanlig. Ja. Det diktet kom med i siste liten i korrekturen senere, så alle syntes det var det beste. Men det er litt irriterende at ikke jeg kan oppdage det selv med i gang, og så slappe av med det, at det er godt. Det er litt sånn her... Det er litt vondt å skrive, jo. Men det er verre å ikke gjøre det. Ja, det er jo mye verre. Ja. Den usikkerheten du hadde på akkurat jeg går og legger meg, med tanke på om det skulle med på et album eller ikke, kan det skyldes at du egentlig skrev det for en revy? At du dermed så på det som en revytekst?
Ja, kanskje det var en sketch om en sånn om en mann som var på sånn blåtur med kårene, og så var, hadde leid seg inn på et hotell, og så viste seg at det var revy under der de skulle sove. Så han måtte ned og så skjelle ut de som var på revy og de som drev revy, for at de måtte være rolige, for han skulle sove, og de skulle opp tidlig. Og så, ja, selv om jeg ikke drev mye med revy, så har jeg kanskje inni meg har vært sånn skille mellom det og, og det som skal ut på plader, da. Selv om det er jo ikke det, da, men jeg har liksom tenkt litt sånn. At det ikke var så nøye på revyen, på en måte. Altså, når jeg skal dra det med inn på plader, så plutselig begynner jeg å bli nøye, og så, så blir det så alvorlig, og så Men jeg litt obs på det nå igjen, så jeg prøver det som jeg skriver, så jeg ikke, jeg er nøye, men jeg prøver å være helt sånn der, altså helt fri, at jeg ikke skriver ikke med sånn der mål om et eller annet, men jeg skriver bare for å få det ut. Enten, om, enten kommer det av seg selv, eller så kommer det etter mye sånn knuring og tenking og om igjen og om igjen. Varierer veldig, egentlig. Sånn. Jeg tror en viktig del av det, den finurligheten som Tønnes og Økland har til felles, er den evnen de har til å tøyse. Og det er jo ikke fordi de ikke er nøye, men fordi de kanskje ikke blir, får alt for høye skuldre, for det er noe sånn som, Pål Nordheim er et godt eksempel. Han utga to veldig fine bøker på 90-tallet, så gikk han inn i en fullstendig skrivesperre i 10 år. Og det løsnet ikke for ham før han fant sin revyscene, som ikke var så høytidlig, og det var Facebook. I dag er han en slags konge av Facebook, men nå er altså hele forfatterskapet kommet i gang igjen, fordi at altså når han satt og skulle skrive bok, så ble altså, det bare blokkerte seg helt, men på Facebook så var det liksom ikke så, så nøye da. Så det er liksom den balansen der, altså på revyscenen så er du, det er ikke så nøye, det er ikke, nå skal ikke liksom anmelderne i Osloavisene anmelde dette, sånn som de gjør med albumene dine, og da tillater du deg ting som, som ja, er litt tøysete, og så ender det opp med å bli noen av de sterkeste sangene dine. Ja, av og til. Det er mye som ikke er blitt med videre, så fryktelig dårlig. Det er noe annet du må legge vekt på når du først er inne på dette her, og det er sikkert det ser man som, ja, det er selvsagt, men altså, på et tidspunkt når du skriver, eller er oppe i det, så er det et så å si, innebygd trang i deg, eller stoff til å lage form, altså formen blir, kommer ut av det. Det er mye lettere å begynne enn å slutte. Ja. Du må få en form sånn at det, det står seg, og skal det bli kortere, skal det bli lengre, skal det bli stigning, skal det bli en tjukkast på midten, hadde nesten sagt, skal det være symmetrisk. Det er masse sånne formfølelser som driver ganske mye av det du foretar deg. Eller liksom du kjenner at det stiller krav til deg i alle fall. Og selv om det er et album eller en bok, du har lyst til å bli ferdig med den også. Og den skal også med et fin musikalsk og komponeres, men også en tekst altså på 10-12 linjer skal komponeres på et vis. Altså når det gjelder fart eller temperatur eller rekkefølgene skal være gode. Det der formkravet, det har ofte, der undrer jeg meg på, hvor kom det fra da? For jeg har jo ikke lært noen form. Ingen har sagt meg at det sånn skal det være. Og likevel så føles det så sterkt. Så det er noe som er tradert så å si mellom linjene, sånn som jeg oppfattet en gang, at dette passer ikke her, men det er noe som mangler, og så videre. Ja. Så kan jeg selv skrive noe annet mens jeg venter på svaret, men det ligger der og murrer. Sånn. Og jeg tror igjen at dette her er, kunne du skvise ut av andre enn oss, hvis de satt her og noen skrapte på dem, så ville det komme frem at en har sånne
skrupler eller plager eller hva du vil, så det kjekt om det lykkes da. Ja, eller når han tror det lykkes for, så det litt, så det ikke sikkert han har fått det til. En slags form det, som, det, som Øklands vers av og til har gått inn I, og som handler om, altså, strekker seg mot sangteksten på sett og vis, nok noe som vil overraske en del av dere, hvis en går inn I de rundt 20 diktsamlingene til Økland, så vil en se at, og da man også noe av bakteppet jo at Ein Økland var veldig sentral I profilkretsen, altså det som ble profilgenerasjonen, kom på, på ja, midten av 60-tallet, og, og lyrikeren I profilgenerasjonen var jo kjent for å skrive moderne dikt, som det heter, uten, altså, uten rim og rytme. Men hvis den fordyper seg I diktsamlingene til Einar Økland fra både 60- og 70-tallet, hvor det å skrive på rim egentlig ikke var helt, ja, det ble sett på som gammeldags, vi var liksom ikke helt sturent da, så det så mange fine, fine rimdikt som, altså I samlingene dine både I 66 og på 70-tallet ja det med fine kan du nå ha for deg selv eller så jeg helt enig med deg men det den første som sier det offentlig sånn, jeg har jo av og til sagt at det jeg føler meg litt sånn på siden av denne her karakteristikken at du skriver modernistisk uleselig altså det et ord som betyr det samme Så, nei, det kan jo virkelig ha gjort andre ting også, men akkurat hvor fin de vil ikke ha sagt noe om jo, de men, de veldig fine. Men jeg må si en ting som man kanskje har felles, som ikke tematisert. Altså, med, det ulideligt med sentimentale tekster, og likevel så har jeg skjønt at man må gjenerobre sentimentaliteten, eller altså sentimentene. Om på et eller annet vis har med oss. Det kan ikke være de store kjenslene, og de kan ofte springe ut av små ting. Georg Johansen sa jo dette veldig tydelig. Han var jo veldig sånn, verdensvant. Han kunne skrive storpolitisk og filosofisk, og sånn, og, men han sa rett som det var at store kunstnere velger små motiver. Og det likte jo jeg å høre, for det litt større enn ellers. Så, han sa det ikke om meg, altså, men han sa det sånn ut I luften. Sånn, så, og et av de store eksemplene I musikken jo liksom når Carmen operan ble hadde premiere så ble han pepen ut fordi at det var fattig folk og sånt som var på scenen og de skulle bare være lodder og prinsesser og feer og viktige personer og her var det en slags filmproletariat I altså I settingen bare det, men det, dette noen historie da sånn men jeg tror at det store sentiment av stor sorg, stor glede og så videre kan en ha ved å skjønne det, om det sånn små og enkle ting. Alle har lest Inger Hagerups dikt for eksempel, som hun mener, ser at hun får god klemt på både forelskelsen og forbannelsen og tapsorga og ja, men det enkelt språk og velkontrollert, det ikke mye stygg snakk og overdrevne fakta. Ja, ja. De brente våre gårde og de drepte våre menn, det jo sakprosa det. Ja, det det, vet du. Sånn. Det eller hun skriver om løvetann, men ikke sant? At mannfolk som løvetenner. Sånn. Så du kan blåse vekk når de blir gamle. Sånn. Mm. Det da, det en feminisme som står seg. Og hun likte mannfolk, så det var ikke det. Og det likte henne også. Det kan jeg skrive om derpå. Nei, altså, det klart at man kunne skrive dikt på rim og sånn. Jeg har jo av og til brukt å skrive de ganske stygge ting på rim. Da, altså, ja, du har det. Ja. Jeg har lyst til å gi et eksempel. Så. og det fra 1979-boka. Nå vi på slutten av 70-tallet. Ja, og 1979, jeg tror aldri rime og rytmen sto så lavt I kurs I norsk lyrikk som nettopp I 1979.
men fordi at på 80-tallet begynte det å komme litt tilbake. Men da skriver han Røkland, la oss ta for eksempel pseudokokkene. Han er selv utdannet psykolog, slik Tønes er elektriker. Fem pseudokokker banket på min dør. De lest som de var framhandlet. Jeg hadde sett dem før, og likevel ville de ha meg til å flytte. Fem pseudokokker besøkte meg I går. Jeg gav dem inga suppe. Jeg gav dem bare hår. Men likevel ville de høre meninga mi. Fem pseudokokker sov hos meg I natt. Jeg putta dem I frysen og lukka døra att. Men likevel ville de ha meg med på en studiesirkel. Og dette satirisk, her tar du mye av det politiske 70-tallet virkelig på kornet, og så, nå skal vi snart gå over I... Det var ikke hele diktet, det var mer av den samme bedridende sorten, hadde jeg nesten sagt. Og I samme bok... Så har du et virkelig spark. Her var det liksom et spark til politiske miljøer, ikke sant på 70-tallet. Men noe annet som preget norsk 70-tall, det var jo visebølgen og alle visesangerne, som det var veldig mange av. Og jeg har også tatt med I håp om at du kanskje vil fremføre det etterpå, for når samtalen ferdig, så som sagt, så skal Røkland fremføre det. Og det da virkelig sånn satirisk spark, en vise faktisk en visetekst som heter I bakgrunnen høyrøst visesong refrenget har rom for alle ja da det var tider noe som også forskjellen på sangtekst og dikt det jo at Helt til slutt, når Tønes skal synge noen av sangene, så tar jeg det på en måte for gitt at da forlater Røkland og jeg scenen. Men ja. Nå, når du skal lese dikt, så jeg litt mer usikker. Skal Tønes og jeg gå når du leser, eller skal vi sitte her? Jeg må tilstå at jeg ser ikke på dere, jeg bare anstrenger meg for å se hva som står I teksten. Okay. Så for meg kan dere gjøre akkurat hva dere vil. Da blir vi sittende. Ja, det mest beroligende I stedet hvis dere står bak der og røyker eller noe, så blir jeg distrahert. Vi sitter her. Ja, vi sitter helt I ro. Ja, det for å si det sånn, men det får bli noe til slutt, har sagt. Det har roet seg... Men du må altså, nå har du hørt at han har tilstått at han leser og noe slikt og sånn, og det bare det jo oppsiktsvekkende, for vi ikke vant med at visse sangere leser den slags grunnbøker, så det I seg selv, det må nesten ikke komme ut. Men altså, jeg hadde jo lyst til å være litt mer trygt på de ømme punktene, jeg har nesten sagt. Det noen sangere du liker veldig godt å høre? Altså I din egen bransje, la oss få høre dine favoritter, hvis du har noen. Eller la oss si det på en annen måte, I noen inngangsporter da, altså sånn, for, la oss si for 15 år siden, begynte du å høre noen da som bare vokset med tid, eller som tente deg? I norsk, eller? Ja, det vil jeg spørre til begge deler, jeg da. Du kommer på noen for som... For 15 år siden? Ja, hemmelige helter, for å si det sånt, I stikkord. Ja... For det kan jo hende han hadde noen som var sånne portalfigurer og ja, som ja, det han mener nok mer for 25 år siden men du holder deg så utrolig godt at, jo, nei, men altså jeg vil ikke gå så langt tilbake for jeg tenkte at han var mer kritisk enn jeg tidligere I livet men bare ta tidlig til livet da ja, sånn, sånn tidlig ja, sånn før du Før jeg begynte å spille, tenker jeg. Før du oppdaget deg selv, ja. Så å si. Ja. Det var veldig sprikende, det der. Det var ikke så mye... Var det vokalister eller instrumentalister? Ja, altså, jeg husker at jeg hørte en del på Øystein Sunde. Mm-hmm. Spesielt... den første platen, eller det Barkebilleboggi, husker jeg veldig godt, mm-hmm. den platen der. Og så hørte jeg på noen andre... Han
countryartisten han der med Teddy Nelson. Det var en suppa da I begynnelsen. Teddy Nelson, husker han? Ja, han en stor helt for meg. Ja? Ja, sjeldent han synger på norsk. Men han hadde noen på norsk? Ja, han har noen en del. Ja, hvis han på norsk ja. Jo bevarer, så ja, nei, det... Men han døde av kreft, og det var forferdelig. Det. Ja. Nei, han var liksom... Det, han var en nykomling innfra siden. Men jeg hørte mye på... Det var mye rock og punk med meg, litt sånn hardere musikk, så jeg hørte mye på den norsk punk. Det han ikke trenger forstå så mye, ja. Nei, men jeg hørte på Ole Paus jo ganske tidlig. Så var det en plade med en som heter Per Bergersen. I Forrøros, tror jeg han som, det var en sånn tragisk greie, han ble skutt, tror jeg. Men han hadde, det var en sånn blanding av sånn vise og punk, men jeg husker jeg liker enda godt den plado, for den var så annerledes enn alt annet jeg hadde hørt. Så ja, det, jeg oppdaget at jeg kan skrive og sanger på norsk gjennom norske artister, det jo jeg. Men det en sånn spesielle norske helter, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje de største heltene mine nok utenlandske, egentlig. Av artister, sånn. Av en eller annen merkelig grunn. Og veldig mange av de egentlig ikke så veldig humoristiske, sånn, i teksten. Så at jeg blir oppfattet som... veldig humor i teksten er selvfølgelig helt topp, men jeg har egentlig alltid lagt ganske sånn... Det mye tungt stoff alle fladene mine, altså, som ikke løye, da. Her kommer kompet. Nå ringer det. Bare ta den. Ta lyden, nei da. Nei, jeg vil ikke høre et vet ikke ord. Igjen så det sånn der en... Jeg synes det vanskelig å forklare hva som treffer og hva som ikke treffer. Det litt sånn perioder i livet, du hører ting som... Altså, det siste som truffer meg skikkelig nå, det den siste plade uten Nick Cave, og det sånn... Helt tilfeldig, egentlig, men jeg hørte om en sånn biltur, så... En lang biltur som jeg hadde fra Ulvik til Lista, og så spilte jeg bare... Ofte så når jeg hører i plader nå, så det sånn at jeg bare skruer av etter en gang, men nå hørte den sånn 4-5 ganger etter hverandre. Jeg vet ikke hvor før, men det et eller annet med den plader, som fantastisk bra, og så... Men hvordan gikk det med deg og Jassen da? Altså, Jassen? Jeg ble frelst på dette med improvisasjoner, endelig noen nei, som liksom ikke... kan ta en sentimental sång og så... Oi, ja. Legg inn for mye om alt... Det blir for mye med for jazzen. Altså, ja, altså, å bearbeide er noe kjent, så det blir noe annet. Jeg har ikke noe veldig forhold til så mye jazz. Jeg har ikke vært veldig imot det, men... Men til improvisasjon, og du tenker deg å synge en kjent sång på en ny måte, altså? Ja. Eller på en annen, og kanskje kontrær? Jeg innbiller meg jo at en del av de artisterne jeg liker, jeg på grunn av at de forandrer seg, at de... ikke spille de samme sangene hver kveld, og det har jeg med seg noen andre musikere neste gang, og sånn. Det liker jeg veldig godt. Jeg liker godt at sanger forandrer seg. Ja, det får jeg nettopp. Ja. Altså, at de høres helt sånn, litt sånn som Bob Dylan har gjort oppgjennativ, at ja, de seneste årene så har han jo mest ut sånn, blitt litt mye groms, men altså, han har jo variert veldig, så det liker jeg veldig godt. Mange liker jo ikke det. Så det litt sånn merke når jeg spiller selv at folk... At du til slutt liksom får sånn... Ubevisst at det noen sanger du må spille hver gang. Men jeg litt sånn når jeg går på konsert selv. Det noen jeg ikke har lyst til å høre. Jeg blir litt sur hvis jeg ikke får høre. Men Er det noen... Du skal jo spille etterpå. Er det noen du forventer... eller nei, som du tror publikum forventer at du skal spille. Det første gang du skal spille i Tønsberg. Ja, det kanskje det. Nei, på en måte ser jeg ikke på dette som en konsert. Nei. jeg er egentlig ganske avslappet, men... Veldig bra. Men jeg kan ikke bestemme meg hva jeg skal spille, hvis det var det du lurte på. Jeg må fortelle deg noe som jeg må spørre om du har en parallell til, for dette har jeg aldri spurt
sånne folk, men da kan jeg godt skjeme lyden på, altså sånn. Altså, jeg har jo skrevet fulle dikter sånn opp gjennom tiden. Levde lenge nok, så blir det mye av det. Og sånn. Men det en hel del dikter jeg aldri har lest opp på opplesninger, rett og slett. Og jeg sier da til folk at jeg har skrevet andre mye finere ting, men det må dere lese. Jeg får meg ikke til å lese de fineste tingene mine. Og jeg vet ikke om du har noen sånne, det er det parallellen, har du ting som du kanskje synger for deg selv, eller som du vet hva er det, men altså, du synes ikke det er noe å komme med her, eller det, de vil ikke forstå det, eller de... Ja. Har du hatt den, den kjenslen? For det, det liksom... Ja, det, jeg... Det ville glede meg hvis andre hadde det sånn. For, ja, det... Det er fisking, så rett og slett. Ja, det er ikke alltid det. Jeg spiller jo for veldig mange forskjellige folk og settinger, sånn, så det... Det er ikke alle sanger som passer seg over alt, nei. Nei men det er mer på grunn av at du tenker at det, det passer ikke her. Men, men av og til så er jeg blitt overrasket at folk spurte etter sanger som, som jeg hadde tenkt ikke kom til å passe her, men, mm. men som de vil høre. Men jeg kan det jo ikke. Det er sanger som jeg kanskje aldri har spilt live. Mm. Så det er jo noen som sneger seg vekk. Som, mm. Det kan være litt med måten de har spilt inn på plader, og tenker at de ikke... Klarer ikke gjenskap det live. Men... Her tror jeg faktisk vi... Her tror jeg tampen brenner litt med det siste du sa. Om en forskjell på boklyrikk og sanglyrikk. At du kan ha altså, tekster som, som du på en måte setter så pris på. Eller er, at du ikke fremfører dem, det, det tror jeg ville være veldig ja, det er faktisk sjelden for en sangpoet å tenke. Blir nesten tvert imot. Men når det sagt... Så må vi faktisk nå runde av samtalen, fordi vi har to poster til på programmet. Før jeg avslutter helt, så har jeg lyst til å si at to av de litt legendariske navnene som har dukket opp i løpet av denne samtalen, Jan Rigvold og Øystein Sunde, de kommer altså torsdag 10. november hit. Men torsdag 13. oktober... Da kommer Frida Annevik, en av de yngre, spennende, veldig tekststerke visesangerne i Norge. Og hun skal komme for å møte Kjersti Wøien Haaland, som en helt ung skriftpoet. Jeg har utgitt to veldig sterke, men også kommuniserende, forståelige samlinger med ganske korte dikt. Veldig på poenget alle som studenter eller har barn eller barnebarn som studenter de kan forstå studentens liv i 2016 gjennom diktene til Kjersti Wøien Haaland velkommen til begge de torsdags vis meg versene la oss takke for bidragene til en spennende samtale den jeg vet ikke hvordan du vil det som serveres ja, du for utydelig Håvard jeg vil ikke tvinge jeg vil ikke tvinge han til å lese jeg må bare se hva han har valgt ut til meg jeg kan ikke menneske å lese fra dette her men jeg kan jo gjøre det for det hadde du den der litt? Jeg kan lese noe fint. Ja. Ja, vil du synge til slutt, så det jo det beste, ja, ja. For da det, da går det ikke an å komme etterpå. Så det, det Virkolas og skjebne. Nei, jeg tenkte om du hadde den der litt, som du hadde der ute, den der ja, den flammen, valseboka. Du skulle lese for den, eller? Ja. Eller den der, du kan jo låne deg, hva er det med? Jeg hadde den i lomma mi. Jeg tok den med meg til her. Jeg ville ikke at den skulle bli igjen igjen. Jeg har altså laget en bok med valsetekster, eller sånn. De ble laget på bestilling, men jeg lagde masse forskjellige, for jeg visste ikke hva jeg ville ha. Så jeg skal kanskje lese noe på den. Men altså, denne visekritikken, som jeg skal, han skal få belønning, jeg skal lese den. Og så jeg et fint dikt her som jeg aldri ville lese opp, så fra mine unge grønne år.
som jeg vil lese da. Det veldig fint. Og så skal jeg kanskje lese noe med Stikkelsberg-diktet, fordi at et dikt med Stikkelsberg i det kan aldri bli helt dårlig. Det eller annet, sånt, sånt. Men da hadde jeg en helt annen sånn grundfilosofi for alt jeg skrev. Jeg var veldig opptatt av det som var inne i mennesket av djupe ting, og samtidig det som var utenfor. Det, så dette jo fra 1966, da var jeg 26 år, og dette var fra min bok nummer 2. Og jeg slo helt om kort tid etter og skrev ikke akkurat sånn. Men jeg veldig glad for å skrive dette. For jeg synes det fint dikt. Jeg visste ikke det fint. Ja, jeg kan snakke om diktene mine akkurat på den måten. Jeg kan noen ganger si at dette fint, enten noen liker det eller ikke. Det sier jeg alltid sånn. Men så sier jeg også at dette her skitaktig dårlig. Dette må ikke folk se. Og hvis ikke du kan skryte av de gode diktene dine, så kan du ikke helt, ha det helt alvorlig når du snakker stygt om det. Så jeg synes han skal kunne av og til si at jo, uansett, dette bra. Det er bare sånn, jeg skal ikke si det i media, altså, men jeg skal si det hjemme til seg selv. Og til deg som er dumme nok til å spørre om det, hva du synes. Men dette er fint, ja. Dette er de få fine ting som jeg sjelden leser. Og var uventet av å se at nå lyser månen på Stikkelsberga, heter det. Nå lyser månen på Stikkelsberga, og svaleflåget stillner av. Jeg ligger og ser på den gule veggen, og tenker dristig på død og grav. Det lukter gras, og det fløyter venger, og tanken tettner, og motet stiger. Jeg står ved grava, og eter månen, gror fast i molla, mens mørket siger. I natta jeg ei billedstøtte, for uten skugge og ytre liv. Det redde dyrtåret kommer nær meg. Det gamle lukter, det er lossna, driv. Som djupe fjellet med tunge årer, slik står jeg her i mitt eget spor, og føres bort med en fremmed blodstrøm, til jeg er ett med den mjuke jord. Og hvordan i himmels navn jeg kom på å skrive det, for det ikke, du har ikke planlagt å skrive noe slikt. Selvfølgelig har du ikke planlagt. Ja, det som lå på i himmels navn har jeg det derifra, men jeg skal forstå det likevel, for jeg har skrevet. Altså, sånn omtrent har jeg vel resonert. Altså, har jeg skrevet et par andre ting der Stikkelsberg er nevnt, og det er alltid kjekt å nevne Stikkelsberg. Jeg skal lese rampediktet, ja, om i bakgrunnen, altså titlene i den boka i romantikk. Altså, jeg synes jo mye av det som skjer i samfunnet av alvorlige ting i romantikk og omvendt. Men alle titlene danner en egen tekst. Hvis du leser innholdslista, så får du en tekst. Så i bakgrunnen høres visesong, refrenger, rom for alle. Dette er overskrifter. Da må du gå til innholdslista og se hvordan det er. Ord har aldri slik makt som når det går i takt og blir sunget av munner i kor. Det finnes ordtak om det. De kan synges deg med. Så du ser at den makten er stor. Syng viser i år, det er det som forslår. Det er viser med ord i, som storfolket når. Fine ord i avis, blir som grynt fra en gris imot visenes jubelblå brekk. Og fem ord i ei bok, lager aldri en krok som kan fange en farlig og mjuk gjennomtrekk. Syng viser i år, og du vet hvem du når. Inga tunge i visesong seg selv forslår. Din prat med en venn må du gjenta igjen. Du blir aldri helt ferdig med snakk. Og ditt ordfulle brev til en uskåten rev, enda bare med reveløst ekstra trødd trakk. Syng viser i år, for når visene går, kan du kvile ditt blikk på de nystrødde blår. Ja, syng viser i år, syng alt du formår. Alt kan synges og bør synges, ja. Politimann og prest, statsministeren mest, vet at visene viser kun det som er bra. Syng viser i år, det er menneskets kår, og synge til verden forgår. Ah, ja. Det var noe det, så det heter på Jæren. Det var noe det, men jeg ventet jo ikke at det skulle bli en slager. Det var kjekt å skrive bare til til valsetakter. Og jeg har skrevet nok, jeg vil lese to tekster til, tenker jeg. For jeg leser
Ja, jeg fortalte disse folka på bakrommet her at jeg har skrevet en mottekst til Riksmålsforbundets versjon av den russiske visa Stenka Rasin. Han var en skurk, altså. Jeg må demonstrere hva Riksmålsforbundets versjon før dere... Det en klagesång. Så når de fulle, så synger de den. Jeg får sang de midt i den. Og jeg synger bare de fire... Ja, og de klarer ikke mer heller. Fyllesyk og langt fra hjemme, langt fra hjemme, fyllesyk. Fyllesyk og langt fra hjemme, langt fra hjemme, fyllesyk. Og så på nynorskingene sin, og denne gav jeg da, altså denne har jeg brukt som en sånn gratulasjonssang også tegn. Og her en nynorsking som hadde vondt. Det kan jeg godt si sånn at dere forstår hvor det er. Han sier følgende. Eller sånn, han synger. Jeg skal ikke synge, for det kan jeg ikke, og det vil jeg ikke, og som de sier, man visste ikke at kjernen jo var galen for å sånge ved bordet. Det sier de vel her også. Det sånn. Stenka Målmann heter den, ikke Stenka Rasin. Stenka Målmann. Utan fedreland og morsmål, utan brukbar fot og hand, utan kvitost eller blåstål, ligger den siste nynorsk mann. Ikke en som har ei kvinne, ikke en ei kvinne har, ikke en vi har i minne, ikke en vi har til far. Ligg på øyra, ligg på munnen, ligg på overflødig jord, som en bortslengt emballasje for ubrukelige ord. Utan fedreland og morsmål, utan rett og utan krav, ligger en fredens siste målmann utan namn og utan grav. Fred der arbeidsfolka færast, fred der feriefolka er, fred på land og hav og himmel, språkfred kallast dette her. Og det skal være mer klagende enn jeg greier presterer. Så det er denne det, og nå har dere fått fint og stygt. Så jeg tenker det for... jeg må ta en liten definitiv hotelldagen. Dette er en sånn tåb-greie da, om på kolla spiller høyde, gjeten skutter og så videre. Sånn, det han som kommer gående naken, vet dere, og sånn. Alle kaller det tåb. Her hotelldagen. Dette går jeg fullt helt oppi. Og det skal være i Valstad, men det er noe så. Du spør hva jeg gjør her, du spør hva jeg gjør her i denne byen. Er jeg på reise eller på besøk? Nei, jeg har ikke noe på menyen. Jeg bare går omkring i dine strøk og ser meg trøtt og mett på husfasader og unngår festninger og dumme kjøp. For ikke noe er så godt for foten. Jeg håper aldri det går helt av moten. Med triste, lange, tomme gateløp. Når jeg har vandret rundt til sent på dagen og ikke orket gå en time til, da lytter jeg til mine klynk fra magen. Da gjør jeg bare det som magen vil. Da går jeg i neste år og får meg middag og inntar denne med stort velbehag. Så går jeg fredelig til fot tilbake og legger meg ned og kikker opp i taket. Etter en helt uvanlig, herlig dag. Det får være det. Ja. Ja. Så.